Jeg har egentlig alltid visst at interesse for anleggsbransjen og sånne ting, så jeg har aldri tenkt på hva jeg skulle søke på videregående. Jeg bare funnet ut hva jeg må søke for å bli det jeg hadde lyst til å bli, så. Et prosjekt jeg har hjulpet med noe i siste, det er å bygge superbusslomme for Trondheim kommune. Det er litt renslegging, det er kantsten, smågattesten, avretting til asfalt, oppsetting av støttemur. Her på arbeid så bruker jeg mest matte til å rekne ut fall på røren, hvis jeg må rekne ut det. Når du rekker av til asfalt, om hvor mange centervis du skal ha på kantsten og sånne ting, for rett fallet på en gangvei for eksempel. Hvis det er veldig enkelt, så tar du høve, så det er litt mer avansert, så bruker du en kalkulator. Det aller beste med jobben min er at du får gjort mye forskjellig, og du kan få ta ansvar for det du ønsker. Det, jobben er mye det du gjør det til selv.